Ja, til lukka næsten og til lukka VUF. Så færa vi til fotbollt NSOI, vuste vi sikrsnån av HAPI i JAR, at her avgjørst skulle tekast i olvara nu i FM-strynån. Vi 2-0-sikrsnån var den, Stafest og Runa Vishinkar, 8-støvna og i beste deltene. Gott lær vi løtjen, og Runa Vishinkar heva at var slutta fruast. Vi oppe barna sikrer noen av HP, stedfester NSU, at av støvnene i beste døldene. Jeg er utrolig av en doktor for vi enda dessen her. Jeg halte til at HP bryr seg bedre, det første 20 minutter av dessen noen. Men så halte vi tog og ivor, og spalte utrolig vel, og kjempe utrolig vel for grunnøren, så er jeg utrolig av en doktor det. Det ble akkurat så ringt som det nå ennå for kunne bli, Vi ekkorterer alltid, så alltid vi stempler ut, og så det kjenner vi dessen natter, og vi skabber for løyte, og vi tabber alle nærdestene av alle noen, og tar i kjøter, ja, og kunne gå videre, og vi er bare skoven nok det. Som vennerne vi så er det gestene ur håpet som blir bedre. Og særlig Arnbjørn Hansen var en synder først og løtene. Her er alle bæren når vi har prikket balten fram vi andres gang gå. Sjönen rönner Lishibaren till HP från Benjaminsen ser vi saxa sparske. Ta så 15 minuter erspalter, teker hemma Li Iver. Och där gol kommer oss till några halkavar Malmölagar. Första stora målagen är hända en frysparsranken från Otnar Fredriksberg som bräster i stangerna. Och sjönen bjärkar Peter Jesson skått någon från Paul Johannes Justinesen. Lötla lötesötne är Otn i attrappar spel i högt och sjö, smäckar till. Dessa fyra Peter i fotlar långt och bjärkar ut till Hotna. Hatna sparsit gjør tøysene vant av ikke, og at det drever tøytere enn å gå av bjergjeng og ærmene, tar han for å blokkere for skottene fra Jan-Mark Fredriksberg. Klemmet Olsen for sannes av målagene for å holde ikke, men skottet fra toppskjøttene før vi så inn av malen og tja hoppe. Malas i Jan-Lager tar ferver til halvøks. Altså i fyrre holde ikke, byrja gestene ur havn bedre etter stedjen. Og Rekvi Holm også nær vi etter hotna, men skallaren fra vergerløkkerne reker en NSU-løkkerne og fer ut til hotna. Som satt ni holde ikke løyer, teker heima li iver. Her røyner åttene jeg setter balten opp i handar hot. Og så gjerne i Magnus Olsen nær vi har sendt fryspark, bøgnløys og i nede. Og i hin enda noen røyner Arnbjørn å lappe balten opp om ganko, men vi syne av. Så det 72 minutter spalter vi løtjen. Klement finner Magnus utanför Brostein. Magnus rønner leggen 4, men balten rækker René Kjake Johansen, og skåter snutter tight, så vil det stutter å række ut til balten. 8-0. Håper rønner nå å legge trusht for å få utgjørende male. Men alt vant han ikke blir ut av ångantøy. Her er fra ut av Nærby, men bergene er på plass og får ut av borster. Dysteren blir avgjørtet 2 minutter 4 dysterlåg. Innskiftet Jan Martin Mortensen blir sendt av sted i venstre og suyo. Slepper Rege Holt til backstrikene, legger inn 4, og her er Clement Sjåland kommet på plass, og skårer så 20. mal heter Kappengarare. Hese 20. malene er skåten i 6 dyston. NSU vinner 2-0, og stedfester her blir sinne støve som 8 li i beste daltene. Jeg gikk jo 5 minutter, så halte jeg etter tjansene døme, så halte jeg der oppe på det. Vi visste hva HP var største til, og jeg halte vi fikk 4 børs tog øyelig ved alle det, og tog halte jeg vidt at det var større tjansene, og tog halte jeg oppe på det vi vunnet det. Er Karsten en nekka til å kunne takke vi her så? Ja, jeg vil spille en bedrøvelig antist. Det kunne vi takke vi, og så gjør det bedre last for, til 100%. Og det er, hvis du ikke fatter et Asnaspark av en sånn dist, så er det ikke verre. Til jeg til vunnet henter et avtabrettje, og nå ser det godt ut. Vi har vi spalt til 6 om før, men vi har funnet 15 steg, og jeg har alltid lagt en gjøre en innsats, for jeg har et konsept vi arbeider etter. Jeg har noen lagt som, jeg har en fin antropp, som er nå ikke noen skatter i løttene, det er bare Jens som rådler skatter, og det tvinger meg at finne det av å sette det rødt av vattelen, og jeg har alltid det at jeg tar en rødt avgjør det, og tar som kommer inn, tar litt opp til mal, og så videre, så er videre ødelig nok, det kan man si. Og i Gundadalen tog på 36 imot TP. TP har i landet gått tak av heimalinen, men et rett kort sent og i fyrre halvleitje ble dusjt for gjesten her. Det er eisen sendt retter fra Hesandisten og er at Jakob Borg vil svinne male, nå er han leker og har skåret flest mal nærkere enn du og i beste og fotballstilt med Tjermannen. Et rett kort sent og i fyrre halvleitje fikk stor antutning for disse medlem på 36 og TP. Det er så å si han ikke etter av fyrre halvleitje.
Arthur Paulsen tja TP renner hørt Askan tja på 36-foten kott, og så fer han suttsettene gula korst. TP hei annars haft runde gott hemmerhalt av heimalinnon, men ta 1,5 minutter erfarner, kjemur håla. Miverjen kjappe 36, Otmar Ferro sitter Ferroan, kombinerer vi Hans Palla Samuelsen. Og så enda da vi at Lukas Sislevic skorer til 1-0. Akkurat det settene vil jeg søvlet målskoren. Hans Palla Samuelsen lekker inn 4. Her Jakob Borg, og så skårer han sitt mål nummer 148 i beste deltene. Jakob Borg er nå leggeren i å skåre flest mål i beste deltene. Jan Petersen åtte frem av undanmøte, og han innser Jakob til lukko. Stått for light lock, slår på 36-7 fastan. Bulten kommer ut til Otna Gullborg Nilsen, og han smekker til. 3-0, som eis nyr Italia og slidde. Kan jeg da si for deg at jeg ser deg svaret mitt? En av ganske om nøgrar vil det øyla stått litt, jeg får ikke i søvebøkene så rett, men akkurat nå, Ødmund Gjersla, så legger jeg ikke så øyla noe ut, for jeg har vært ugen at hun inntil klemmer til å være i Lærmbjørn for å ta det fram her. Så bare nå er det først og fremst til Trus Stine som blir nekker mest glede for hjemme, og til det som er viktig, ja. At hitt så er det kommet til Sjønskrig. Och du fanns John Petersen upp med en avskårare. Det är ju meter till honom som tog och tittade. Vad säger du igen? Jag säger det igen när han frifjör. Så kom totalt styr ut kommer att jag stannade från via. Men jag slår färdans av i honom tar jag skårare. Jag skårare så jag fann någon gång om. Så lade jag efter honom så var jag ändå på skulden. Så måtte jag få en kläm och en motsägelse. Och han tog jag täga då? Han tog jag täga då. Och han är i kjolren. Står här i öliga näckna av målen. Vi tar till ett fantastiskt makar på här. Till att göra den här världen på 60. Så han säger på här till just nu. Under 8-4 mål, minns du hvert at du inntekter er det beste? Nei. Minns lukket vel til mann som jeg lagt opp til, og til lukket nekker med kanskje mer at lagt noe grass i. Så som jeg talte til, så drikker vi til vel mer enn jeg under 8-4, og til lukket nekker jeg sier for meg, så nei, det er ikke nekker som spiller eller kommer frem om nekker. Hos Kari-leikeren Heino Lertjene skriver i fotballsøvå. Han er nå tannleikeren som har spalt flest av dister og i fremst av landskapingsene. Så vel ut jeg frågast om Tjør Klaksesynkon, og tatt her vår avgjennom i Fokla 4 i år. Uje vann sin første dist, og hva vi tappte 4-3 og 4 i år. Heino Lertjene gjør seg til røyer til dist i Fokla 4. Om veteraneren UKOI kommer av Vettelen, så spiller han sin 408. dist i landskapisjene i beste døltene, og teker her vi møter til Eila Bø. Vi kommer atter til Heien og Mette. Ta vår og tvei lys med å finne en heldig trullvalg i begynne på kapisjene som hittes til Fløtegjere. Heimali og Jeff hei undan distene og spalt 4 janløyker og tapt 1. Mian KOI hei vunnet i 1, spalt 2 janlar og tapt 2 dister. Gestner og Klaksvík er nær við að leggja sig fram på en av veginn, þann útje bosnische lagarinn Kenan Hajdarovic verð sendur á stað. Men Bartal Eliasen rennir vel aftur og fær takla í seinastu lötu så bolturinn fer út til hotna. Teir og Ester Blavo som leggja sig fram til 11 minútur í spaltir. Skota frá Kenan rekar tvörstræði og Pat Kletskar tekur í móti 8-0. Heimali i Sverige att det bara vägen och till det 20 var en 30 minuter så jävna tar Rejo. Och i Kavarochnon läcker Daniela Lechene in fyra ur högkro och in i Brostenon är Bartal Eliasen kommer fram vid och han sitter pannan av. Ett år. Det som efter era förhållande är inte näkva skriva hemom. Bär i linje kommer till näkrar brutsliga Malmö-lökar men höllt vanta mycket värd till omkantoi. Ett år tar färre värd till Hallöks. Klaktusingar letja brekliga fyri i sötna lojtje og sælja Pottl og Kennan i Rennervi. Fyrst brenner Pottl tanjars pura leysir. Og syn enda skåta fra Kennan at tvörstrannon.
Atto Pott, hese fyrir pum. Så satt ni alla ykker om att bära hållrunden. Fullfringar av hotna spark och det enda vi har bötten kommer i hånden av Kennan och dömaren Alex Trolajs pojkar av Letten. Brottspark. Att det kina Laval blir sättra tjota och han sätter bötten i nätet 2-8. Så gärna vi är förrisk fotbollssöva skriva. Tyta 3-4 minuter i spalter kommer hejna lätsen i av bötten och vi synner 408 dist i lastkapitchen i bästa döltene teckra med till tja eiliga bön. Och hejen är rösten när vi har kommit maltallen av bönna vägen med röntgen tja vid rannan för bort vi synner malnån tja Petra Kormarskovic. Och i hinn enda någon är UF när vi har dödja. Daniel förlackning 4 ur högkro, bötten 5 mellan bönna Jonas Fult Rasmussen. Och så var målsikne för Sharmon Kasse på ett vatten borste är en Laval för fältena. Laval är i fokus löt och sättne. Jonas och Laval för en kott. Och Nigerianski Alebergen för bönlöjs rätt för att domar någon. Heter är för Laval blir vissra bötle heta Kappengarare. Senast du tjej minut när av dessen någon är UF är med och färdig av bötle. Nu har råknat vi Akai för att trusta för att få utgörande malet. Men i stegen ökar Heimalie. Fyrst kommer Maynard Johansson väl ut och färvar fyra röntgen till Kristoffer Jakobsen. UF vinner bulten efter och Kristoffer för en av möjliga. Och klaxerskingren av UF-linjen ger smädare än att höcka till ur 25 meter. 8-4 minuter spalter, 3-8. Stort fyra lagklok verre Karl Lötchen ösner vissra vötle efter att han nu finns sitt annat gula kort. Det är som så anka avskan till gestner ur Klaxvik med knicka svära efter. UF vinner sin första seger efter Kappen Garare och klickar upp på ett femta plats av stegetalvene med en KI nu tappt helmenschen att ha med sex distan som är lökter och detta nir av kända plats. Ja, det är ju det skuffande det här på det. I halvt faktiskt vi sitter nästan ötlen och säljer 17-lag. Det var flera chanser och så få att ha ett straff och hjälp ut som de skårar på. Ärgligt. Och så får du ett mål att säga att det är Hade du ödeliga ohälter där du skorade flera mål? Det var ja, Svenbäckter och kan se om han lite av Lloyd Alonjas i sin och lite av spalt fyra jävla djur och tappade in och jag faktiskt alldeles det kunde kappa åka över och kappa hinvägen och det var kanske det samma idéa, det kunde kappa på över men i det här har vi så ja, magnalen åker sig och vinna distan. Men hur känns det här med dig där? Hur känns det att du tappar? Fjätast till, alltså med dig, det är också inte gomma så Tier, alltså, så han nu har ju spalt flest distro och tier så tier, alltså, så kan man göra det. Och så också runt där vi har haft fyra utdistro de första fem och det har fyra gärna och det är gott att gå in och dem hem och vi tappar med en sur runda öga. Och det har haft, ja, så, och faktiskt åtta linjer som man kallar, alltså, så allt i allt, alltså, så han inte man, det är skjutigen början, men alltså, nu har vi inte första sigur och kom gång då, så hoppar vi där och fortsätter. Hej, en kajl är det och kreppe? Nej. Det är för tydligt att ta oss och kreppe nu. Vi skulle till nästa som fungerar väl, Jakon. Nu skulle bara få vinna nästa dist. Vi skulle inte akkurat säga om vunna dist nere. Det är bara det jag har nu. Efter att ha börjat kappen snabbt, jag spelar fyra jaunleister av Rian. Vann Vujtjengur i tjär annan serien av Rian. Talar vi till Ebbestrej, vi markar. Jag var råk vid Markager, ta Epistreymor till krimotet Vujtjenskjö. Och det är gestner som lättas i åtta, långt ta åtta minuter i refarner. Sunny Olsen röjner sig vid längskåte, Jakob Höjgård klarar sig halta bulten hon, och så Gunnar Vattnämmar klarar. Vujtjenskjö äger flest om valmålagarna i fyrre hållajtje, och flera färger är att ta när vi. Hever röntgen från Andreas Lava Olsen bjerga av Malinjuna. Men Ebbestreymor byter reisende fra sær, og løt oss hettene få at det er en risa målæga. Rekve Eilstof Nilsen legger en fire, og her borde Leif Niklasen jauna til 1-1. Men til Vujtjengur som er 8 av i 1, tar line færa til Holleik. Så vi det hettene Holleikje, hotna til Vujtjeng, og så Atle Gregersen ser han vi at økja til 2-0. Det är 2-0, ta 20 minuter och efter. Atle Gregersen vid flätar i Alvering och hon släpper affärast Atlanvägen till Frujan Gunnar Vattnamar som skorrar ena för att träd. Mm.
Låt oss hætna för Vojtjengur i Vandamidje kontra allop vid Andreas Lava Olsen och åttan. Och så vill Andreas ha brottsbarsk, ta bollen för i hånden av Andras i Olsen, men det var inte dömt. Ta en minutt etter av Vanja Leiktøyne, minkar i bestreimer om munnen. Et sindre av trunka spjall i enda vi, at Sonny Olsen ikke reka bulten som atlan, og så kjer en sjålmål. Og i bestreimer er serien der, Jan Leiktøyne. Vi der jo i tøyene som domaren har lagt av treet. Andras Olsen skjøyter, Gesa Tori klarer seg halta, og så Nils Palle Danielsen her, men Gesa Tori bjerker vel. Det kommer ikke flere mål. Vojtjengur vinner 2-1. FC Suðuroy vann í gær fyrsta sigurinn í ár ta AP ver av Vítjan. AP er hin vegin fram við sinn fyrsta sigur til gær. Nekkur vindur og ein og nú vægi ta FC Suðuroy tekur móti AP. Til heimalíi sum leggur seg átta longu ta 4 minuttir er farnir. AP verjan hevur trúbult við rota bultin borstur og so endar við av Valerian Jubashvili leggur FC Suðuroy átta 1-0. Og da 13 minutter i farner atter mål. Målvergen til FC Suðuroy, Rene Johannesen, gjør seg alt av vindnån, og sparsker bølten lengt ned igjen av bøtlen. Mamuka Toronjatse strøyest fra nå av bølten, og han får lønn for strøyet. 2-0 til FC Suðuroy. Ta et kvarter etter at fyrre holdet ikke kommer opp i måltallene. Oliver Kristiansen vi går en innledje, og vi er noen helt luktere minker Jekvann Kjell-Nolse om munnen. 2-1 til FC Suðuroy i Holleidsen. Et skift i 17. Holleidsen ligger AB Trust og FC Suðuroy, men det er heimallige som endelig avgjør distan, og i tøyene som domerne har lagt av treet. Mamuka Torunjatse snøyter rengstøvfettelene til AB og sitter ferie av. Og så skårer Mamuka et mål av treet. Så jeg til FC Suðuroy, som vi finner ikke første siren i år, og eisende første hos Stine. Hette er, kan jeg forsettle meg godt for kjølsvalgiskontoen av Kjadigan? Ja, jeg selv vant nå og spilt 5 distro, og du bruker for Stine, men hiver en sak var helt til at det var noe gjenleggere, så munnen er slett ikke stor opp etter, så nå har jeg noen hjemme distro, så åker trykk på det, stadig vekk. Og her er slidene, og i satte omfær og i FO-deltene, FC Suðuroy AB 3-1, B6-3-2 TP 3-0, EB-Streymur Vojtjengur 1-2, NSU HP 2-0, og UFK 3-1. NSU er 8 ved 15 stegjon, B6-3-2 er Ørenplasse ved 14 stegjon. Av 3. plasse er Vojtjengur ved 20 stegjon, så gjennom kommer HP ved 20 stegjon. Av 5. plasse er UF ved 6 stegjon, TP og skal det lukke ikke etter her, det er TP som hever 60, KUI hever 5-1, og AP hever 5-1, EP-Streymur og FC Suðuroy hever 3-1.